på hverdagen eller jobb hjemme eller på fritid, så er vi avhengig av den digitale utvikling. Den har ført mye med seg, også som er relatert til samfunnssårbarhet og beredskap. Vi har fått, dette er et tema som jeg har vært veldig opptatt av i flere ganger, og ganske mange år faktisk. Jeg var med og startet det som heter VDI, som var varslingssystem for digital infrastruktur, som er forløpen til den bransjen som du er. Ja, VDI eksisterer fortsatt. Ja, vi eksisterer fortsatt. Oh yes. Da var jeg med på fødselshjelpen. Så sånn er det. Men det har utviklet seg mye siden en gang. Både risikobilde, trusselbilde, og ikke minst hvordan Norge som nasjon har organisert seg og forebygget og laget vern og beskyttelsestiltak. Og da har vi fått heldig og fått seniorrådgiver Jørgen Dyrhaug, som er ansatt i det som heter NSM, Nasjonal Sikkerhetsmyndighet. Hva det er, vil jeg presist presentere for ham, og han drar for oss risikobildet og hvordan man ser på mottrekkene og så videre. Fint, vær så god. Takk. To timer, Johan. Ja. Med pause. Ja. Veldig hyggelig å bli invitert. Dette er et arrangement NSM ikke ville, altså vi ville ikke engang blitt invitert for 4-5 år siden. Fordi du ville kanskje kjent oss, men den gemene hop ville ikke ant at vi eksisterte. Og vi ville, hvis noen hadde spurt, så hadde vi svart nei, for dette ligger utenfor NSMs virkeområde, som er sikkerhetsloven. Punktum. Og da var den debatten død, og det ble aldri noen tur til Nordmøre for meg. I dag er situasjonen en helt annen. Vi er, jeg skal ikke si at vi er et skilsmissebarn, for mor og far har aldri bodd sammen i noen særlig grad. De møtes hver torsdag til regjeringskonferanse. NSM er et militært direktorat. Vi er underlagt Forsvarsdepartementet. Den tjukke pilen fra Ine og ned, det er der penger kommer. Så er det en litt tynnere pil fra Anders og ned. Der kommer det ikke så mye penger. Men det kommer penger. Det kommer litt penger. For 5 år siden så ville 80% av alt vi gjorde vært rettet mot militær sektor og et mindretall av departementene. Dere kan sannsynligvis gjette dere hvem. Forsvarsdepartementet, Justisdepartementet, Utenriksdepartementet og den gjengen der. Det ville vært snevert innenfor sikkerhetslovens rammer, som går på dette med rikets sikkerhet, forholdet til nære allierte og andre vitale nasjonale sikkerhetsinteresser. Men i dag så ser vi at introduksjonen av datamaskiner, av nettverk, gjør at alt henger sammen med alt. Og at det er ikke en helt klar grense mellom hva som er andre vitale nasjonale sikkerhetsinteresser, sånn som det var for bare noen få år siden. Denne organiseringen er ganske unik. Det er ikke mange direktorater i Norge som har flere departementer de rapporterer til. Jeg vet at Mattilsynet rapporterer til helse, landbruk og ett til som jeg nå helt plutselig glemte, så de rapporterer faktisk til 3 departementer, vi rapporterer til 2, men de aller aller fleste etatene i Norge rapporterer kun til 1 departement. Politidirektoratet, direkte til Justis. Forsvaret, direkte til Forsvarsdepartementet, men vi da som sagt til 2. Hva er det vi så driver med? Det lurer vi også på noen ganger. Vi er, og dette er kommunikasjonsavdelingen som har funnet på, vi er da Norges ekspertorgan for informasjons- og objektsikkerhet og det nasjonale fagmiljøet for IKT-sikkerhet. Flott skal det være. Det betyr at vi har et nasjonalt ansvar for å sikre informasjonsstrømmen i Norge. VDI-nettverket som Sefland introduserte var da varsling i digital infrastruktur. En gjeng med sensorer som sto da ute hos kritiske aktører i det norske samfunnet. Justisdepartementet hadde en, Forsvarsdepartementet hadde en. Det var da en liten alarmklokke som ringte, og som varslet da NSM om at noe stygt var i ferd med å skje. Det nettverket er fortsatt i full operativ drift, og det blir stadig nye medlemmer med i dette. Vi er
Vi har et tverrsektorielt mandat. Vi som politiet kan gå inn i hver eneste samfunnsfunksjon. I Norge står sektorprinsippet fryktelig sterkt. Kanskje litt av utfordringen knyttet til det dere har snakket om her. Altså helse tenker på helse, politi tenker på politi, kommunene tenker på brann, og så er det ingen som tenker på helheten. Fordi vi har ikke noe helhetstenkning i den norske statsforvaltningen. Sektorprinsippet står til tider alt for sterkt til at vi da klarer dette. Men vi har da et tverrsektorielt mandat. Det er ikke sånn at vi bare jobber mot justissektoren, bare mot militærsektor, men da vi kan faktisk gå da til helse og omsorg hvis vi mener at det er opportunt. Nå vet ikke jeg hvor mange av dere her i lokalet som innehar en sikkerhetsklarering. Vi er da den sentrale klareringsmyndigheten. Vi sørger for at de lokale klareringsmyndighetene får den informasjonen de trenger for å treffe en klareringsbeslutning, men da på det aller øverste nivået, Cosmic Top Secret, som er da det øverste NATO-klareringsnivået, så er det NSM som fatter den beslutningen. Vi har også ansvar for krypto, altså da slik at aktører i Norge kan snakke med sikker tale, og vi er da kryptoleverandør både til Norge og til en del NATO-land. En av få, faktisk. Vi feiret vårt 10-årsjubileum i fjor, tuftet på det gamle FOS, Forsvarets Overkommando Sikkerhetsstaben, etter en ganske kraftig reform da, i militær sektor på begynnelsen av 2000-tallet, så trakk man ut sikkerhetsmiljøet i Forsvaret, delte det i to, puttet en liten bit tilbake igjen til det som da het FSA, ble så FOST og er nå FSA igjen, og den andre halvparten, eller ble mer enn halvparten, ble NSM. Vi har sivilsjef, har alltid hatt sivilsjef. Er primært lokalisert inne på Kolsås base i Sandvika, Bærum. Norges bratteste militærbase. Det er 80 høydemeter derfra og ned til vakta der nede. Og der trykket jeg på feil. Der, ja. Et slit for de som sykler. De sier alltid at den siste biten opp der er håpløs. Det er også litt håpløst å ligge i en militærbase når vi da mottar en del sivilt besøk. Rett etter innrykk med nye rekrutter som da bemanner vakten der, så kan det ta en time før de får innpassert. Og i hvert fall hvis de da har glemt legitimasjon, for bankkort aksepterer de ikke der nede. Så det er et strev uten like. Vi har vokst ut av våre lokaler her, og har da etablert oss i det nye kunnskapssenteret nede i Sandvika sentrum. Har da de to øverste etasjene der. Jeg var der nede rett etter innflytting, legger da adgangskortet mitt på kortleseren i heisen, og trykker da på 7. etasje. Fordi du må bruke kort for å komme da til de to øverste. Der står det en dame med svær sånn kontrabass i sånn cover, og hun bråsnur seg mot meg og sier, skal du opp til en av de hemmelige etasjene? Ja, sa jeg. Og hun så litt sånn konspiratorisk, og sier hun, det er bra at vi har noen hemmeligheter. Så gikk hun ut for å spille kontrabass. Det var godt hun ikke slo. Vi har også en lokasjon, som det heter så fint, i Oslo. Den deler vi med en annen etat i Forsvaret, som akkurat har fått seg båt oppi her. Der termineres VDI-samarbeidet blant annet. Der har vi den operative kontrollsenteret vårt. Der sitter de og overvåker internett i Norge 24 timer i døgnet, 7 dager i uken, 300 og sikkert 65 dager i året. Der har de kontroll på hva som skjer, og vi vet det gjerne litt før han stakkaren som blir angrepet, for de har gjerne ikke peiling. Jeg beklager, men de tvinger meg til å ta med denne. Bare for å vise hva vi driver med. Vi har en teknologiavdeling. Der blir du ikke ansatt med mindre du har en doktorgrad i matematikk. Hvorfor jeg jobber der vet jeg ikke, men jeg har ikke noen doktorgrad i matematikk. Jeg er en sølle sivilingeniør fra Trondheim. Men de gutta her sitter da og utvikler kryptonøkler. De leverer kryptotjenester. De gutta på IKT-sikkerhet sitter da og fikler og tukler med operativsystemer, primært Windows, som er det eneste som er godkjent i norsk offentlig forvaltning. Grunnen til det er at Microsoft sier dere skal få alt hva dere ber om, så vi har da tilgang til
kildekoden til alle Microsofts produkter. Vi og amerikanske og engelske myndigheter har det. Det vil si at vi kan herde den på en måte som at jeg kan ha det på min PC her og ta med den PC-en ut. Emisjonssikkerhet og sertifisering, det er trolldomsgutta. Det er de som benytter lærer å utnytte et fenomen som heter Tempest. Tempest er fenomenet som går på at all elektronikk stråler. All elektronikk lekker informasjon. Og de gutta kan med en antenne og da noen svære apparater med fryktelig mange knotter på, hente den informasjonen opp igjen. De kan avlytte en strømledning. De kan avlytte en gammel elektrisk skrivemaskin som er koblet til strøm, koble seg på strømnettet i det samme lokale og få den teksten ut. Jeg har kollegaer som har avlyttet et tastatur. Den lyden der, basert på en antakelse om hvilken språk som det blir skrevet på, og hvilke tastaturkombinasjoner du klarer å slå raskt og ikke så raskt, så klarer de å avlytte det ved hjelp av lyden av tastaturet som blir brukt. To ledninger som ligger ved siden av hverandre, de demonstrerte, de kjørte da musikk gjennom den ene. En ledning som lå en halv meter unna. Musikken var strålende lett å lese. Hva hvis det er gradert informasjon som går i den ledningen? Hvem eier etasjen over eller under dere i bedriften deres? Er det russerne? Det er sånn vi tenker. Sikkerhetsstyring, de jobber da med folk. De gjennomfører sikkerhetsklareringer. Objektsikkerhet har som oppgave å gjøre folk bevisst på at du sitter på et skjermingsverdig objekt. Vestbase her ute er sannsynligvis da meldt inn som et skjermingsverdig objekt, selv om olje- og energidepartementet fortsatt det sitter litt langt inne for dem å erkjenne at olje- og gassproduksjon i Norge er verdt å beskytte. De ser faktisk ikke på det som en del av trusselbildet i Norge. Veldig merkelig, fordi Forsvarets spesialkommando på Rena ble opprettet ene og alene for å forsvare oljeriggene våre i Nordsjøen. Men olje- og energidepartementet ser det ikke på den måten lenger. Gassrørledningen til Emden? Nei. Handelsvare. Fabelaktig. Operativ avdeling, det er de som sitter på Bryn. De jobber da med IKT-overvåkningen. De har da operasjonssentralen, som ser ut som en operasjonssentral tatt rett ut av en amerikansk film. Deteksjonssenteret, det er de som er inne og ser på den koden som blir brukt i disse angrepene. Inntrengningstesting, det er våre hackere. Deres jobb er å se hvor langt inn i systemene de klarer å komme. Ofte kommer de gråtkvalt tilbake igjen, for de har bare gått rett inn. Passord? Password. Og det er ikke kødd, ikke sant? Det er ikke tull. Gjennomsnittspassord i Norge er password. Det er ikke password 1, 2, 3, 4, men det er password. Tekniske sikkerhetsundersøkelser, det er mine kollegaer med radarmaskinene. De går og sjekker hva som finnes opp under himmelen inni den projektorboksen oppe i høyttalerne. Hvor går den ledningen her egentlig? Jeg ser at jeg får bildet der, men er det noen andre nå som sitter og ser det samme skjermbildet som meg? Mye brukt da i utenriksstasjoner, mye brukt knyttet til regjeringen. Mye brukt da i graderte lokaler hvor det skal foregå en gradert samtale eller behandles gradert materiale. Hvis jeg skal ha et hemmelig dokument på mitt kontor, så skal det ligge i en safe som veier minimum 400 kilo og skal være boltet til gulv eller vegg. Det paradoksale er at jeg kan sende det samme dokumentet i posten som en registrert postforsendelse, havner i post i butikk, på et lokalt Coop supermarked, voktet av en 17 år gammel jente som har helgejobb. Regelverket vårt har ikke tatt opp i seg de siste års samfunnsendring. Det var greit når det var en dame på posten med sånn gitter foran. Og hun var dritstreng, og du fikk ikke ut en krone på postsparebankboka di. Med mindre du hadde den, selv om hun kjente kanskje var mora di for alt jeg vet. Men i dag så er samfunnet helt annerledes. Vi er en del av de tre hemmelige tjenestene. De to andre er PST og etterretningstjenesten.
Og for å forklare hvordan vi ligger litt i forhold til hverandre. Se på Norge som en tomt, en bebygd boligtomt i en gate i et boligstrøk. Tomten og huset er det norske samfunnet. Og inni det huset har vi noe som er verdt å beskytte. Vi har noe sølvtøy, noe kunst og noen bærbare PC-er, og en del kontanter og mobilnøkler. Etterretningstjenesten er ute i gata. Og sjekker om det er trusler i den gata på vei mot denne tomta. På jakt etter våre verdier. Etterretningstjenesten skal i utgangspunktet ikke overvåke det inn på den tomta, da det sånn blir folkepratet. Så de skal være ute i gata. Får ikke lov til å komme inn på tomta. PST er inne på tomta. Har kontroll over alle røverne og bandittene som da har kommet inn på plen. NSMs oppgave er å sørge for at dørene er låst med tilstrekkelig lås, at du har gjemt ned sølvtøyet ditt på en litt lur måte, at du har satt relevante passord på datamaskinen. Har du vært smart, så har du kryptert den samtidig, så blir den i hvert fall verdiløs. Så vi har helt avklarte ansvarsområder. NorCERT er da denne internettovervåkningsfunksjonen vår. Og vi kan også bedrive tilsyn. Alt i stas når vi melder tilsyn. Da blir det hektisk aktivitet hos tilsynsobjektet. Det blir litt som når du skal selge huset ditt, da kommer de siste listene på plass. De har stått i boden i 15 år. Men når du skal selge, så er det klart. Og det, vi har sett mye hektisk aktivitet når vi har meldt tilsyn rundt omkring. Litt skjematisk fremstilling av hva vi driver med. Vi skal sikre samfunnsverdier mot villede hendelser. Mye av det dere har diskutert her, basert på det jeg har sett av planverket, er tilfeldige, uønskede hendelser. En ulykke er en tilfeldig, men uønsket hendelse. Det vi skal prøve å forsvare Norge mot, er fortsatt uønskede, men villede hendelser. Det er noen som har planlagt dette. Og de evner å planlegge godt, og de har mye ressurser til å planlegge. Merk, det er forskjellen på DSB og NSM. Trygghet og sikkerhet. I Norge bruker vi sikkerhet om begge fenomenene. Engelskmennene skiller på safety and security. Dette er security, det andre er safety. Hvordan gjør vi da dette? Jo, det er å fokusere på disse fire områdene her. Fysisk og teknisk sikkerhet, IKT-elementet, personellet som skal håndtere dette, og informasjonen, altså objektene vi skal sikre. Nå hopper jeg over den militære sfæren, for der er det en god del spesialsystemer, og litt irrelevant for denne forsamlingen, men den sivile biten er jo det som rammer dere. Og det er klart at vi har Justisdepartementet på topp som et koordinerende departement. De endret navn, i hvert fall, etter 22. juli fra justis og politi til justis og beredskap. Så gjenstår det å fylle dette med innhold, som det så pent heter. Vi har oss rett under. Vi har de sektorvise responsmiljøene, altså da innenfor IKT-overvåkningselementet, så etableres det nå stadig flere såkalte CERT-er. Kraft-CERT, finans-CERT, helse-CERT. Og en CERT er et Computer Emergency Response Team. De sitter da og har kontroll innenfor sin bransje. Er det noen nå som prøver seg mot helse? Er det noen som prøver seg mot kraft? Er det noen som prøver seg mot finansnæringen? Finansnæringen i Norge har valgt å ikke konkurrere på sikkerhet. De har sagt at her sitter vi alle i samme båt. Så det konkurreres ikke på sikkerhet innenfor finans i Norge. Derfor er BankID en felles løsning for alle. Finans-CERT er noe som alle finanshusene da kan knytte seg opp mot. Men det er til syvende og sist virksomhetseier som bærer ansvaret. Dette er en del av, hva skal jeg si, rammeverket vi forholder oss til. I utgangspunktet av denne sikkerhetsloven, lov om forebyggende sikkerhetstjeneste, som i utgangspunktet var det vi gjorde, og bare det. Så har det kommet en nasjonal strategi for informasjonssikkerhet, som er et litt
knotete dokument å lese, fordi dette et knotete ansvarsområde. Det ikke gredd helt ut. Det fortsatt litt floker. Det FAD? Det DIFI? Det NSM? Hvem det som egentlig skal ha ansvar for informasjonssikkerheten i offentlig forvaltning, for eksempel? Så det vår rapport om sikkerhetstilstand som kommer årlig rundt påsketider, hvor vi da redegjør for utviklingene. Vi prøver nå desperat å også komme med forslag til tiltak. Vi har vært fryktelig gode til å male fanden på veggen, men ikke gitt noen god beskrivelse av hvordan du skal få ham ned derfra igjen. Noen tall. Dette nøkkeltall for 2013. Grunnen til at jeg ikke har nøkkeltall for 2014 ganske åpenbar. Det litt igjen av 2014. Men jeg skal fokusere på det tallet her nede. I 2013 så registrerte vi 50 alvorlige IKT-hendelser. Og med alvorlig så mener jeg alvorlig. Vi registrerer nesten 20 000 IKT-hendelser i løpet av et år, men 50 av dem var alvorlige. Dere kjenner ikke til noen av dem. Jo, kanskje Telenor. Det det eneste som nådde press og media. Jeg skal ikke si at dette hendelser på sånn 22. juli-nivå. Det det ikke. De ikke katastrofale, men de svært alvorlige. Dette rammer da store norske konsern. Men vi får ikke lov til å snakke om dem, for de ønsker ikke publisitet rundt det. Det så vidt de orker å gå til politiet og anmelde dette. Forklaringen har vi vel egentlig ikke. Vi mistenker at de ikke har tro på norsk politi, at de evner å gjøre noe som helst med det. Det vanskelig å gjøre noe med et datainnbrudd, for det ingen du kan ta. For han sitter et annet sted, litt lenger unna enn Østfold. Brasil, USA, Kina, det der de kommer fra. Så vi får ikke gjort noe. Men det 50 alvorlig. Det tallet kommer til å doble seg i år. I oktober så passerte vi 75. Ja. Hvor mange greier dere å avdekke? Hva sa du? Ja, vi avdekker det tallet. Men vi har jo ikke mandat til å gå etter noen trusselaktør. Det det bare etterretningstjenesten og forsvar og politiet har mandat til å ta tak i folk. Og gjøre noe med dem. Det mandatet har ikke vi. Så ved et eller annet punkt så kan vi si at sporene leder i den retningen. Inntil de da brekker 90 grader og kommer tilbake igjen. Det vanskelig å svare på, for eksempel, vi jobber stadig med utvikling av våre metoder, våre algoritmer, men vi ser også en trend i at antall angrep øker. Så jeg vil anta at majoriteten av veksten kommer i antall reelle angrep. Ja. Ja, det kommer jo litt an på angrepets art, men PST mye inne og bistår oss innenfor dette. For det utlandet som angriper Norge. Kan du si noe om hvilken samfunnssektor det Ja, det høyteknologi, forsvar, kraftbransjen, offshore. Der Norge jækla gode. Vi bruker ekstremt mye penger på forskning og utvikling. Men produksjon av disse tingene i Norge fryktelig dyrt. Da det veldig økonomisk lønnsomt for en utenlandsk aktør. La nordmennene bruke penger på å utvikle, stjæle oppfinnelsen, produsere den i Østen til en brøkdel av summen. Vi har sett komponenter til offshore-bransjen bli presentert på offshore-messer med samme fargekode som det norske produktet. De har ikke tatt seg bry med å endre liksom RGB-koden på produktet engang. Og de slår oss på lønnspolitikk der nede, altså. Jeg tenker at Norge ganske naivt. Altså, du kan stryke ganske. Vi grenseløst naive. Det en hyggelig og beklagelig bieffekt av det norske samfunnet. Men jeg kommer til det. Hvor mange av dere jobber med informasjonssikkerhet i det daglige? Så skal jeg la det spørsmålet henge, så skal jeg ta det opp igjen litt senere. Tenk litt på det. Hvor mange av dere jobber daglig med informasjonssikkerhet? Som
sammen I internasjonal motorsportpartien Rudolf Blodstrøm og etter å ha vunnet sin tredje Grand Prix-seier for ham. Kort om deres rakettkarriere, Blodstrøm på mål. Ja, trann oppvekst I Flåklypa. Litt av bygd oppe I Karrifjell da. Jobba en tid på et sykkelverste hos en bygd original. Hva det du han het igjen? Riodor? Riodor Felgen var det visst. Den herre snakker du på meg. De går ikke først. Små forhold med andre år. Og vi skal tenke bakover biletten kan bli stengt inn I et slikt snevert miljø som oppe der. Men de lot dem ikke stanse. Nei. Og jeg kan vel si så meget at den siste oppfinnelsen min vil komme til å revolusjonere motorsporten. Hva sikter de til? Denne lille super-rettometerfordeleren her. Den gir sprut til 1000 og øker karadialeffekten med 112%. Jaså, yes, de lurer. Det er voldsomt. Så det oppfinnelsen din, Rudolf. Merkverdig. For her henger arbeidstegningene. Hva sier jeg? Har du ikke lampa? Har hun der I Blomstrup noen stær oppfinnelsen din? Ja, denne var på med seg da han jobbet på verkstedet her. Nætter han med noe daglig. Fenomenet industrispionasje har eksistert lenge. Vi spurte faktisk Remo Caprino, sønnen til Ivo Caprino, om vi fikk lov til å bruke det. Han sa at ja, dere de eneste. De sier konsekvent nei til alle som spør om å bruke flåklypa I noe som helst. Men vi fikk lov, joho! Her en tekst. Dette ikke verdens mest pedagogiske foil. Les teksten. Det ikke noe å si på relevansen I det som står på tavla her. Dette en god beskrivelse av dagens situasjon. Det ikke. Det noen som tør å gjette hvor gammel den teksten der Hvor den fra? Hvor kommer den fra? Hvor den tatt fra? Husker dere den? Willoch-utvalget? Den 14 år gammel. Og jeg oppfordrer alle. Søk den opp på stortinget.no. Les den og gremmes. Jeg tør påstå at dette dokumentet her som en flaske vin. Den har hatt godt av å modnes I 14 år. Den blir bare bedre og bedre og bedre. Og det gjør vondere og vondere å lese den. Snakk om å være forut for sin tid. Og misforstått av sin samtid. Hadde en del av de anbefalingene som Willoch og du var jo med, Sefland. Hadde det norske samfunnet akseptert den beskrivelsen og agert på den, så hadde ting sett litt annerledes ut I dag. Mye av det dere har diskutert om koordinering og helseforetak oppi her, og en politimester borti der, og en helikopterbase baki der, og noe olje ut I fjorden her, det ville sannsynligvis ha vært koordinert på en helt annen og mye mer helhetlig måte. Jeg har bladd litt I en bok jeg ser flere av dere har. Der står det at risiko en funksjon av sannsynlighet gange konsekvens. Det en måte å betegne risiko på som fungerer når du har empiri. Når du har tilstrekkelig antall hendelser til at du kan regne på sannsynlighet. Det funker på et rulettbord. For alle vet at et rulletthjul har enten 37 eller 38 lommer som denne kula kan havne I, avhengig av om det amerikansk eller europeisk rulett. To grønne på det amerikanske, ett grønt på det europeiske. For villede handlinger så har vi ikke empiri. Hva var sannsynligheten for hendelsene 22. juli, 21. juli? Null! Det har aldri skjedd før, vi kan ikke regne på det. Vi må bare anta. Og dette ny norsk standard fra noen uker, måneder tilbake. For villede handlinger så risiko en funksjon av disse fire verdiene. Trusselen, sårbarheten og verdien. Og det henger sammen på denne måten. For deres og for mitt vedkommende
så kan vi ikke gjøre noe med trusselaktøren. Hvis det er en snik der ute som vil oss vondt, så er ikke vi i stand til å gå og snakke ham til rette. Han gjør det han selv vil. Da sitter vi igjen med et toakset verdisystem. Det er sårbarheten og verdien vi kan gjøre noe med. Verdien er vi kanskje ikke villige til å kompromittere. Vi kan for så vidt kryptere en harddisk og gjøre den mindre verdifull som sådan, men vi gjør jo for så vidt ikke noe med verdien på innsiden. Så det vi da står igjen med, og det vi og dere og bedriften deres og samfunnet som sådan kan gjøre noe med, er å redusere sårbarheten vår. På den måten bringer risikoen ned på det nivået som er akseptabelt. Restrisikoen vil alltid ligge der. Det er umulig å fjerne all risiko. Men det å ta være edru når vi gjør denne risikovurderingen, vi ser at alt for stor grad så tas det ekstreme mengder risiko, fordi vi ikke har tenkt på hva denne dingsen her er i stand til å gjøre. Kollega meg, avdelingsdirektør Karsten Rapp, hadde en artikkel i Dagens Næringsliv 24.11. hvor han nettopp forklarer dette med hvorfor dette er vanskelig å sannsynliggjøre. Det var en kar, nå husker jeg ikke hvem det var, som da avkrevde at PST kom opp med liksom dagens sannsynlighetsnummer. Sannsynligheten for trussel i dag er 22%. Ja, jeg skjønner at vi ønsker å ha et tall å forholde oss til, men det er ikke mulig. Det ville miste enhver troverdighet om Benedikte Bjørnland kom opp med dette tallet, for det har hun ikke mulighet til å få tak i. Utfordringen vår er at samfunnets avhengighet til datamaskiner, til nettverk, til at ting kan gjøres lettvint og du kan trykke enter og alt skjer, den øker. Terskelen for å gjennomføre et brekk på internett blir stadig lavere og lavere og lavere og lavere. Det krever snart ingenting. Det er snart sånn at mora mi kan gjøre det. Og da er vi dømt alle sammen, altså når hun setter i gang med hacking. Det er en utrolig guffen utvikling. Fordi de kurvene drar bare fra hverandre, og gapet blir større og større. De vil liksom aldri gå den andre veien og krysse hverandre og nulles ut. Det er utrolig dårlig graf, men oppsett, dette er kvartalene, første kvartal, andre kvartal, tredje kvartal 2014, og dere ser jo trenden her. Og som jeg sa, Norge er et av verdens rikeste land. Vi er ekstremt attraktive som mål. Ja. Jo, så klart. Men igjen, vi har ikke tenkt tanken helt ut. Det er fryktelig lett å bare se oppsiden av dette. Ta skytjenester. Kommet seilene inn som løsningen på alle logistiske problemer, uten at man nødvendigvis har tenkt på dette med jurisdiksjon, dette med hvilken domstol kan faktisk kreve innsyn i hvilke dokumenter. Amerikansk domstol driter i om det er norske beredskapsplaner. Så lenge det ligger på en amerikansk eid server, så er de dokumentene kompromittert. Vi har ikke tenkt på dette. Og hadde jeg fått en tier for hver gang folk sier, ja, når du sier det på den måten, så skjønner jeg hva du mener. Så hadde jeg i hvert fall fått 100 kroner. Vi har ikke tenkt på hva dette faktisk gjør. Jeg har vært i et vannverk på Østlandet. Og de sa at ja, nei, men alt ble jo så mye enklere når alt ble digitalisert. Nei, så alt ble mye verre når det ble digitalisert. For dere tok ikke inn over dere risikoen for at noen utenifra kan begynne å skru på alle parametrene i drikkevannet som leveres til den byen. Det var mye enklere og mye tryggere den gangen du liksom måtte ha med deg klor på en flaske og helle i et glass og vri på en bryter fysisk på vannverket. Nå kan du hacke deg inn fra hvor som helst. Fra månen. Vi tenker ikke på det. Vi ser bare oppsiden. Gud, så lettvint det er å ha alle beredskapsplanene i skyen. Du kan logge deg på iPhone din og ha alt. Ja, men det kan alle andre også. Det kalles Snowden-avsløringen i norsk presse. Jeg vil påstå som en representant fra sikkerhetstjenesten. Hallo! Så klart amerikanerne spionerte. Hvis amerikanerne ikke hadde gjort det, så hadde de ikke gjort jobben sin. Norge spionerer som gale vi også.
Hun ble jo kvitt en overvåkningssjef litt kjapt. Etter at hun redegjorde litt. Det er ikke vanskelig å tenke seg til det hun sa, men vi sier det ikke offentlig. Vi får liksom tenke litt da. Det er klart vi driver og sniker rundt. Land har ikke venner. Det blir helt håpløst når det står en litt sånn betuttet politiker av liksom, åh, våre nærmeste venner. Men herregud, dette er ikke personlig. Vi deler litt med amerikanerne, vi deler litt med tyskerne, vi deler kanskje litt mer med engelskmennene, men aldri alt. Aldri alt. Den siste biten, den får du finne selv. I våre øyne, han er en kriminell. Han vil ha forbrutt norsk lov, han har brutt amerikansk lov, at man da foreslår ham til fredsprisen hadde jo vært en fantastisk... Jeg skulle likt å vært på Gardermoen da. Med PST der og Nobelkomiteen der, og så er det førstemann som får kloa i Snowden. Da setter jeg en krone på PST. Jeg har sett de gutta løpe før. De tror jeg løper fortere enn han her i Lundestad. Og Jagland. Ja, han hadde jo ikke skjønt hva Jagland sa, så det er det samme. Hvor mange av dere var som fikk med dere Dagbladets nullkontrollserie? Ingen? Nei! Tuller dere? Nei, jeg er enig i det. Dagbladet er en rar avis. Men akkurat denne, nå har dere fått to oppgaver. Det er da sårbarhetsutvalget, og så er det Dagbladet null kontroll, CTRL. Litt morsomhet, det er sånn. Finn den, les den, og se hva vi selv klarer å utsette oss for, fordi vi tror at vi er en gjeng med dataeksperter. Les om mannen, tenåringsdatterfaren, som satt opp webkamera hjemme. Noen hadde da endret vinkelen. Dette kameraet sto rett inn på datterens soverom. Tilgjengelig fra internett. Fordi han trodde han var dataekspert. Hvor mange av dere har tenkt på at den store kopimaskinen og printeren deres inneholder en harddisk, hvor alt som printes og kopieres, lagres, og som er tilgjengelig for han er litt snuskete teknikeren, som kommer en gang i måneden for å bytte toner, og kobler den bærbare PC-en sin rett inn, og kan laste ned alt som har gått gjennom. For det er ingen av dere som har tatt dere bry med å fjerne den muligheten. Hva har han tilgang til? Hvem er han? Og hvem har tilgang til hans PC når han har vært på besøk i din bedrift? Det hjelper ikke at dere har kortlås på døren når informasjonen lekker ut den veien. For det er det ingen av dere som har tenkt på. Hvor mange av dere skal nå hjem og se på nettopp den muligheten? Tenkte meg det. Dette er litt av det Null Kontroll fant. Vatnelæren, er det ikke det? Jo. Styringssystemer. Fordi en eller annen synes det var så fryktelig lettvint at han kunne styre vann og avløp, oppvarming fra en PC, så slapp han og satte seg i Toyota Hiace-en sin og så kjøre ut. Her får Asbjørn vite at overvåkningskameraet hans ligger åpent på nett. De fant beredskapsplanene for Vesterålen, Lofoten, interkommunale brandselskap. Der lå hele plantegningen for Vesterålens fiskebollefabrikk. Og hvorfor Dagbladet ikke brukte overskriften «fiskebolleterror», er det ingen som skjønner. Fordi man ikke har tenkt. Man tenkte at det var fryktelig greit at dette lå på en server hvor passord ikke eksisterte. Ja, men vi trodde vi hadde passord. Ja, men dere hadde ikke det. To journalister fra Dagbladet uten kunnskap om datamaskiner fant det. Hva da med de som kan det? Telenor er en av de få bedriftene som faktisk gikk ut, sto i full offentlighet og sa «Vi har blitt grisehacka». Telenor! De er jo svære som et middels land. Har en kontrollsentral som selv gjør noen av mine kollegaer litt sånn blanke øya. Dette er overvåkningsporno, det Telenor faktisk har. De er svære. Og selv de, et teknologiselskap, lot seg hacke. Skal jeg skynde meg å si at det var noen PC-en til noen ledere? Så der er vi inne på et litt ømtålig tema. Hvor den informasjonen ble av? Ingen som vet. Men vi er utsatt. Norsk industri er ekstremt utsatt.
hele tiden, men vi hører aldri noe om det. Det er vel oppe i traktene her. Ja. Der måtte vi ta fru Ulstein og dytte henne fram. Nå tar du og gir den saken publisitet. Kom igjen. Heia, heia, heia. Hun ville i utgangspunktet ikke. Men vi kan ikke snakke om denne Telenor-saken fra i fjor vår i all evighet, når vi vet at bunkene våre er så høye med saker. Skal jeg bare slå en virusscan? Jeg tror ikke det er noen fare her nå, lille venn. Nei. Når dere nå har kjøpt en ny iPhone 6 alle sammen, hvor blir det av den gamle? Hvor blir det av den gamle PC-en deres? Hvor blir det av bedriftens datamaskiner som da er null verdt etter 3 år? Mens informasjonen på harddisken som dere ikke har tatt dere bry med å slette, er gull verdt for han som vet nå at bedrift NN skal kvitte seg med alle maskinene sine. Gud, de hadde stått klar med en lastebil. Hvor mange av dere har et system for destruksjon av gammelt datautstyr? Bra. Fortsett med det. Vi har en vanvittig tro på at det er noen der ute som skal hjelpe oss hvis det skjer noe på internett. Hvis det skjer et nettverksrelatert hendelse, så tror vi at det samme apparatet som vekkes til live hvis det raser på mannen, eller hvis et tog avsporer med en gasstank, at det er et tilsvarende system som kommer. Det kommer ingen. Ingen kommer når dere sitter her og har hatt innbrudd i datasystemet deres. Fenomenet DDoS, kjenner dere det? Det er fryktelig enkelt, fryktelig lettvint. Det er bare å generere fryktelig mye trafikk mot én tjeneste. Da går den tjenesten ned. Mot en nettavis, for eksempel. Dette kan man kjøpe på internett. På en flott hjemmeside, betale med kreditkort, og så dagblad.no. En dag. 200 megabit per sekund. Da går Dagblad ned fortelling, og de taper enormt med penger. Dette skjedde da mot Norges Bank, en del banktjenester. Og så blir da justisministeren spurt, hva har sviktet? Det er bare en konsekvens av samfunnet. Det blir som hvis en eller annen elektrobutikk har kjempesalg. Det vil bli kjempekø i døra, for alle kommer ikke inn samtidig. Det er ikke kapasitet. Hva har sviktet? Det er noen som ikke har tenkt. Utfordringen vår er at dette er den norske drømmende, smånaive, nå står det smånaiv, da er jeg dritnaiv, norsk nisse. Vi lever i verdens beste land, her skjer det, Gud hjelper meg, ingenting skummelt, og vi kan per definisjon, jeg kunne stole på at kaffen din ikke var forgiftet. Jeg antok det ganske glatt, og har svelget unna, kjenner ingenting enda. Det blir kanskje en litt sånn brå mellomlanding på en lokal flyplass litt ned i Dalsøka her etterpå. Jeg vet ikke, men jeg antar det. Jeg stoler på samtlige rommet her. Jeg håper at PC-en kunne stå her. Det er ikke alle land hvor dette er realiteten. Og det er klart at når vi på internett møter han der, så blir han først litt redd. Utfordringen er at han ser tilforlatelig sånn ut. Dette er svaret en høyteknologibedrift i Kongsberg svarte. Da lokalavisen der oppe, som heter Lågendalsposten, spurte sånn, hvordan forholder dere til truslene på internett? Vi slåss med dette daglig. Naboen, tvers over veien, svarte dette. Og jeg skal bare undersøke, alt jeg viser her er reelle caser, altså dette er ikke noe jeg har sittet på kontoret og lagd. Dette er jo det de svarte. Hvem av disse har den mest behagelige hverdagen?
Og det er han. Hvem er det som har den reelt sett mest reelle hverdagen? Jo, det er han der. Han har skjønt det. Han der har ikke skjønt en pøkk. Han er übernaiv. Men for en deilig følelse. Ignorance is bliss heter det på engelsk. Det kan liksom ikke sies bedre. Nå skal jeg vise dere et klipp til. Der blir det nevnt et politisk parti. Dette er ikke noe partipolitisk statement fra min side. Men den tar for seg hva vi mennesker tror om nett og netthets. Og reporter Sturle Vikredersen, du befinner deg nede på Telenors serverplass på Fornebu. Hvordan er netthets-situasjonen der du er akkurat nå? Det er altså på disse serverne rett bak meg her at de hatefulle ytringene strømmer inn fra alle kanter av FAP. Og jeg har med meg Ingrid Fjellstad, som er sikkerhetsansvarlig ved serverparken. Kan du si nøyaktig hvor hetsen går igjennom? Ja, det er jo gjennom disse ledningene her at informasjonen spres videre ut i Norge. Og er det bare netthets som kommer gjennom disse ledningene? Nei, det er alt mulig. Det er netthets, men det er også hyggelige statusoppdateringer om været og likes. Men kan det være likes på netthetsende kommentarer? Ja, det kan det. Ja, som vi ser, her er det fritt fram. Det er ikke noen filter som skiller netthetsende meldinger fra andre meldinger. Men Fjellstad, bare for at vi kan bli rammet av netthets når vi står så nært? Nei, faren øker ikke jo nærmere man er. Så det er ikke noe poeng med disse brillene? Nei. Ikke noe poeng med disse brillene, altså? Da må jeg finne meg å rekke butikken, så jeg kan få dem byttet. Takk til deg, reporter. Ja, vis dette før. Det var ikke alle som visste at dette var en litt sånn satirisk nyhetsformidling. Som tok dette for god fisk. Da blir jeg litt trist. Og lei. Det er ingen av-knapp. Ja, jo, for det er faktisk en av-knapp. Den amerikanske presidenten har en av-knapp. Men den har han fått faktisk ganske streng beskjed om kanskje ikke å bruke, for vi vet ikke helt hva som skjer. Så han har faktisk det mandatet, men vi satser på at han ikke tar den. Det er ikke noe 114-nummer å ringe i Norge hvis det skjer noe. Dere står egentlig ganske alene. Det er dere som bærer førstelinjeansvaret for å sikre den bedriften, den virksomheten, den informasjonen, de verdiene dere er satt til å forvalte. Det sitter en kar kanskje i en kjeller og er IKT-ansvarlig. Stakkars mann. Sikkerhet, forebyggende sikkerhetstjeneste, blir ofte sett på som en helt unødvendig utgift. Og takk og lov for det. Tenk så godt det er å kunne vite at de tiltakene man har iverksatt har ført til at ingenting skjer. Nå er det dessverre slik i Norge at vi agerer ikke før noe galt har skjedd. Ja, men det har jo ikke skjedd noe. Nei, det er helt riktig, og sånn kan jeg godt tenke meg at det fortsatt skal være. Det er ikke sånn at, selv om jeg da tar på meg sikkerhetsbeltet når jeg kjører bil hver eneste dag, det er ikke sånn at jeg krasjer en gang i året liksom for å få noe return on investment, liksom for å ha noe igjen for å ha dratt meg sikkerhetsbeltet. Vi opererer jo ikke sånn i bilen, da bør vi heller ikke agere sånn på nett. Nettsikkerhet, forebyggende sikkerhetstjeneste. Fikk dere med dere den saken der, tidligere høst? Det var et massivt angrep mot norsk olje- og energisektor. Først oppdaget, ikke overraskende, i vårt VDI-nettverk på Bryn. Vi registrerte vel 50. Det var, få tallene riktig her. Det var mange som ble forsøkt angrepet, tror vi. Men vi har jo ikke nødvendigvis en sensor i alle disse. Vi registrerte 50 angrep. Sammen med Petroleumstilsynet og Vassdrags- og energidirektoratet sendte vi ut 350 rekommanderte brev med en oppskrift på hva de skulle gjøre i virksomheten for å avdekke dette.
50 av disse var jo da rettet til de som faktisk var angrepet. Der var det også en beskjed om å få en tilbakemelding når de hadde mottatt og agert. Vi har fått 25 tilbakemeldinger av 50. Hva i all verden har de siste 25 gjort? Vi antar med skru at de ikke har skjønt hva som sto i brevet vårt. Hæ? Vi angrepet? Nei. Her er det ingen. Kompetansenivået er skremmende lavt. Ofte er bedrifter fornøyd hvis de kan få logget seg på om morgenen, lest nettavisene og begynt å få gjort jobben sin, og at det blinker grønt ned i serverrommet, uten tanke på at noen kan ha vært der inne og rotet. Dette er omfattende greier. Hvordan ble det gjort? Jo, det ble sendt to forskjellige e-poster. En, den nederste, en e-post fra posten om at du har fått en pakke. Av en eller annen merkelig årsak skrevet på engelsk, og Posten Norge har en lei tendens til å uttrykke seg på norsk. Der var det en link, klikker du på linken, så blir det installert noe drit på datamaskinen din, som gjør at avsenderen av dette, hvem det nå måtte være, hadde tilgang til innholdet. Det var ikke så mange som gikk på den. Det var desto flere som gikk på den øverste. Dear colleague, invitasjon til en internasjonal konferanse om energi og miljø. Sannsynlig, ikke sant? Den øverste virker mye mer plausibel enn den nederste. Derfor var det betraktelig mange flere som gikk på denne. Men jeg har ikke en virus. Jeg har prøvd å si til deg nå mange ganger. Dette er måten det gjøres på den dag i dag. Den dag i dag. Det er sånn det gjøres. Det er ikke nødvendig å prøve å bryte seg inn. Det er mye lettere å lure oss til å gi fra oss informasjonen, eller bare gi dem nøkkelen og invitere dem inn. Velkommen, kom og forsyn deg. Men nå er det snart pause. Kan du ikke da si til den første meldingen, du sitter på ditt kontor, så får du opp den. Ja. Så har du mistanke om at dette er ikke noe som er helt bra. Hva gjør du da? Da sletter du den, og så er du home free. Men ikke sant? Det er ikke nødvendigvis noe i den e-posten som får deg til å reagere. Ikke sant? Den kan... Oh. Og har de da gjort litt research, så vet de at det er en konferanse på gang i Madrid, eller hvor det her er en. Jo, Madrid i Spania. Og det er ikke noen grunn til at du skal være mistenkelig. Mistenksom. Det er ikke noe mistenkelig ved den e-posten. Det er noe litt mer fishy med den der nede. Men vi ser at disse phishing-e-postene blir stadig bedre og bedre. Fortsatt er det sånn at den danske bank sender ut mye e-post, og det er ikke så mange som er kunde i den danske bank. Vi som ikke er det kan legge den pent til side, slette den, ikke gjøre noe mer med den. Men ved et eller annet tilfelle her, så får du en e-post som er så godt skrevet at du klikker. Det er hvis du åpner vedlegget, det da. Ja. Åpne vedlegget, eller klikke på linken. Det holder lenge. Dette kan også, man kan også ha benyttet åpne profiler på Facebook, LinkedIn, du har uttalt deg i pressen om, gjøre litt research på forhånd, vite hvem du er, hvilke interesser du har, bruke det som en angrepsvektor. Jeg var i Bergen før sommeren, satt bak en sjef og hans nyansatte på flyplassen, nei, på flybussen fra Flesland og inn til byen. Overhørte jeg hva de pratet om, telefonen i fanget. Jeg skal påstå at jeg skulle klart å lure dama ganske grundig, basert på det jeg hørte og det jeg fant på nett om henne. At jeg var en gammel bekjent av henne fra ungdomsskolen, at hun nå var i ny jobb, hente litt informasjon. Det er sånn det foregår. Vi legger ut ekstreme mengder. Det er en grunn til at Mark Zuckerberg har blitt rik, og det er ikke hans feil, men det er deres feil, som da har gitt ham all informasjonen. Det brukes offensivt. Big data. Er det noen av dere som har reagert på at tilbudskupongen fra Coop matcher ganske nøyaktig det dere er på jakt etter? Er det tilfeldig? Nei. Så det er hyggelig å da få rabattkupong på nøtter, håmjelk og noe annet som er usunt. Det er ikke så gøy når den samme informasjonen blir solgt til forsikringsselskapet ditt og du ikke får forsikring. Fordi vi da ser at du har en hang til håmjelk og hjerte- og karsykdommer og nøtter og 80% fett og alt det der. Men vi har ikke kommet dit riktig ennå. Men vi ser et spor.
Vi ser at det data du har generert borti der, plutselig blir brukt der borte. For det har dere sagt ja til når dere fikk Coop-kort. Dere har sagt ja til sporingen fra Google når dere da etablerte konto på Google Play. Dere har sagt ja til at Facebook kan bruke all informasjon dere gir dem til hva de måtte bruke. Men dere har ikke giddet å lese End User License Agreement når dere lagde kontoen. Husker dere for noen uker siden så var Aftenposten sånne sporingsdata, stortingspolitikere som ble sporet rundt. Ingen overraskelse. De har svart ja til dette. De tok den risikoen, men de ante ikke at de tok den, for de gadd ikke å lese hele det dokumentet hvor alt står. Ja. Da er klokka ett, da tar vi en pause. Jeg ser at jeg har litt igjen, så hvis vi kan dra den litt inn, så ringer dere han IT-ansvarlig med den kopimaskinen. Men nå vil du ha oss tilbake. Så fort som mulig, egentlig. Vi kan ta litt beinstrekk da. 10 minutter, 5 minutter, jeg vet ikke hva dere trenger. Jeg. Ta en kjapp rundt. Siden du vil ha trekke litt inn. Nei, det var feil. NSMs 4 effektive tiltak. De koster ingenting og tar 90% av alle kjente datagrep. Jeg skal dele den ut etterpå. Kaffe til en fattig, en eller annen. Jeg kan ikke stjæle hendene nå, som du ikke er her. Det er noe jeg skal gjøre. Er det slik at dere også deltar på... Vent, sier jeg da. Hvis det offentlige selskapene skal ha beredskapsøvelser som går på datasikkerhet. Ja. Jeg skjønner at jeg har en søster som var i Jernbaneverket. Og hun har helt plutselig fått beskjed om at hun skal gjennomføre en IKT-beredskapsøvelse. Jeg skal snakke med Jernbaneverket over nyttår. Så klart, for de skal ha den i februar eller noe sånt. Ja. Så hun har plutselig fått ansvar for den, og hun har jo aldri vært borte i det der før. Nei. Så hun kontakter med da, angående selv beredskapsledelse og det å gjennomføre en øvelse. Da. Ja. For høres at jeg har jo ikke peiling på datasikkerhet, men jeg kan jo si noe om hvordan man skal gjennomføre en øvelse. Ja. Og sannsynligvis, ikke sant, nå kjenner jeg ikke Jernbaneverket internt, men jeg vil anta at de har fokus på drift av jernbanesystemer. At de har, ja, og det vil jeg egentlig også håpe. Ja. Og så har de ikke tenkt på, de som alle andre, at automatiseringen av disse løsningene introduserer en sårbarhet som en eller annen med ond hensikt kan sitte og Østerdalen, Gudbrandsdalen, Østerdalen, nå skal vi sende Rørostoget. Nei, vi sender det til Gudbrandsdalen i stedet, ikke sant? Og liksom, dette er gjennomgangstonen hele veien. Fordi IKT har bare liksom kommet feiende inn i virksomheten som en reddende engel. Og det er sikkert riktig. Det var sikkert mer tungvint med stensilmaskin og manuell skrivemaskin, men det er ytterst få. Ja. Når de spurte litt om, ja, Karl, har dere plass da, liksom? Ja. Ja. Det er bare, ok. Der, ja. Ikke på det har, du en har du en datasikkerhetsleder? Nei, ok, begynn der. Sånn, ja, han tar ikke tida. Nei, nei. Nei, men da er det greit. Derfor var det så fint den. Men da, ikke sant?
Og da vil jeg sagt, men da det noen som har tatt en avgjørelse om at vi aksepterer en risiko helt hinsides det fornuftige. Og vær så god. For all, ja, ja. Men for all del, hvis dere bevisste og vil det, så må dere gjerne liksom kjøre dere på ræva. Fordi dere ikke har interessert i dette. Men da dere faktisk opplyst om det. Da får pipa gjerne ofte en annen lyd. Men kan gi henne navnet ditt, for eksempel? Ja, ja, ja. Tips, ja, ja. Hvis det trenger noe råd, så... Ja, ja da. Det bare, yes, det må være helt midt i blinken for det de skal gi på. Og det jo viktig, det jo ikke bare for dem, det jo viktig for oss andre også. Ja, ja, jeg har hatt folk som har gått ut av sånne foredrag og sagt, jeg må ta en telefon. Ja. Ja, gjør det. Jeg kan vente, jeg. Mhm. Det er det jeg gjør. Det er viktig. Ja. Du har ikke vært tyngde på akkurat. Ja, beklageligvis så gir det større impact at jeg sier det, enn hvis datasikkerhetsleder hadde stått og sagt akkurat det samme. For du blir liksom ikke profet i eget hus. Ja, det er det. Man får litt en aha-opplevelse innom det. Bare, ja, det er det. Man gjør mye uten å tenke på. Ja, det også. Store bedrifter må ut og... Ja, og vi ser gjennomgående at store bedrifter ofte har kontroll. De har ofte et system, men det har ikke han lille leverandøren. Og det der de tar det. Ja, men problemet... Tenk på helsevesenet, da. Ja. Ja. Absolutt. Ja. Hvis det noen går rundt det, da, ja. Men det er, ikke sant, det er han serviceteknikeren og kopimaskinen. Ja, men du kan jo selge informasjonen da. Altså, jeg har jo gjort det til å ha fyrer. Jeg har jo sagt åpenbart at du har kopiert hele harddisken. Ja. Start en ny drift, og så bruker han kvalitetssystemet bare litt. Ja. Det er en grunn til at kollegaer av meg som jobber i oljeleting, da 3 måneders oppstigelse, men jeg fritar deg for arbeidsplikten. Du kan gå nå. Og jeg henter dine personlige enheter. Det er en grunn til at dette skjer. Ja, ja. Der. Handelen med illegal innhentet informasjon er mye, mye større enn handelen med narkotika på verdensbasis. Men det går ikke kolonner da, fra Afghanistans opiumsmarker. Ikke sant? Dette flyter gjennom en nettverkskabel. DDoS-angrep, som jeg sa, det kan du kjøpe på en hjemmeside som er nesten like veldesignet som en hvilken som helst nettbutikk. Hvilket offer, hvor lenge, intensiteten, kreditkort, PayPal eller Bitcoin, da får du 20% rabatt. Men jeg tenker, hvordan ser lovverket greier å få titt? Nei, ikke i det helt tatt. Ikke i det helt tatt. Hadde vi kunnet bruke resten av dagen, kunne vi brukt resten av dagen i dag til å lage et lovverk for dette, så ville det per definisjon vært utdatert i morgen. For da kommer det en ny aktør på banen. Men er det straffbart, for eksempel, den du sier med å krasje i siden? Vil du tro at det er straffbart? Jo, men da er spørsmålet, hvilken jurisdiksjon skal du bruke? For det er klart at hvis jeg sitter i Sør-Amerika og krasjer dagblad.no, så er det en politisak i Norge. Men norsk politi har ikke jurisdiksjon i Sør-Amerika. Så da går, ikke sant? Så det er der man er handlingslammet. Det er der man ikke får gjort noe. Det er derfor jeg sa trusselaktøren, får du bare glemme. Det er en faktor du ikke får gjort noe med. Ja. Jeg håper å si at politiet kan ta en innbrudstyv. Men når denne innbrudstyven ikke egentlig eksisterer som et gripebart objekt. Og hvis et land angriper Norge IKT-messig, hvem skal vi bombe? Jeg har sett sånne tracer på dataangrep, og de kommer da plutselig tilbake, og så ser det som du har angrepet.